Yes. Det var vel det siste vi gikk gjennom forrige time. Så det var det her med, vi skal se på et eksempel på hvordan vi lager en sånn nyttefunksjon. Og hva vi kan bruke den til det tilfellet her da. Vi har en person som har en nettoverdi på 100 kroner, nei 100, 100 000. Og så har den en myntsamling som er verdt 10 000. Mest sannsynlig, hvis du har en myntsamling, så legger du ikke sånn. Hvis det ikke er en samling av 10 000 e-kroner. Men i alle fall, jeg har en myntsamling som en verdsetter til 10 000. Og vi ønsker å lage en nyttefunksjon til denne personen mellom intervallet 90 000, altså verdien uten denne myntsamlingen, og opp til 100 000. Med den der verdien med den myntsamlingen. Og det vi skal se, det, grunnen til at vi skal gjøre det, det er jo i forhold til forsikring på den her myntsamlingen. Hva er den her personen villig til å betale for å forsikre den? Så igjen, så må man jo bare finne opp en person som svarer på noe spørsmål. Det blir jo veldig subjektivt. Men vi starter som alltid. Spør, dersom det er 50% sjanse at du har det du har i dag, 100 000, og det er 50% sjanse at du mister denne samlingen din, hva vil du godta i stedet? Som et sikkert beløp. Og si at vi får et svar 94 000. Så skulle egentlig latt det der stå, for vi trenger det til senere. Men vi får hoppe tilbake i presentasjonen når vi trenger det. Så det her har dere sikkert alle sammen gjort tidligere, men kan ikke få gjort det nok gang. Så da har vi da at ja, dere ser, det er sikkert vanskelig å se, sikkert enda vanskeligere å se på video, men det får bare være. Nytten da for det her sikre beløpet må selvfølgelig være lik nytten. Halvparten av nytten for 90 000 pluss halvparten av nytten for 100 000. Og da setter vi den lik 0, den lik 1. Vi lager en skala på den måten. Og da finner vi at 0,5 ganger 0 pluss 0,5 ganger 1, det er 0,5. Så det holder med å regne ut det en gang. Og så stiller vi samme spørsmålet, nå mellom det beløpet her og 90 000. Og da svarer personen, nei, da vil den godta 91 700. Så igjen, det her er jo svar fra en person som vi skal lage nyttefunksjon til. Det er ingenting som er, det er jo bare hentet ut fra løse lufta. Og så ser vi på det andre intervallet. Vi kan jo bare skrive opp nytten til det her. Det må jo bli nytten til 91 700. Nytten av det her var jo 0. Nytten av det her var en halv. Så blir halvparten av det da 0,25. Og så spør vi om det andre intervallet da, 94
til 100 000. Og da får du 96 600, og igjen så får du da at nytten av 96 600 må være da halvparten av hver av de nyttene der, og det vil da være 0,75. Så igjen, forhåpentligvis er dette ingenting nytt. Dette er kjent, og selvfølgelig, dette kan vi repetere så mange ganger vi vil. Vi kan spørre til hver 100 punkt i det intervallet. Men vi stopper her, og så lager vi noe sånt som, sånn som det her. Det er da en nyttefunksjon på, for denne personen på intervallet 90 000 til 100 000. Så var kanskje den var litt liten, og det er kanskje litt vanskelig å se oppe der, men det er en svagt konkav. Altså konkav, da kan man trekke en linje mellom to punkt på denne funksjonen, og den vil alltid ligge under grafen. Konveks er da det motsatte. Men det er veldig greit, en huskeregel for hva en konkav funksjon er. Trekk en linje, og er den under hele veien, så er den konkav. Kan gå tilbake. Ikke sant, vi spurte hva var det beløpet du ville akseptert sikkert for å ikke bli med på det spillet her. Det var 91 700. Så nytten av det må være 0,5 ganger nytten av 90 000. Det har vi definert som 0, for det er det laveste beløpet vi ser på. Og halvparten av nytten av 94 000, og det regnet vi ut her, den var 0,5. Halvparten av 0,5 er 0,25. Og på den andre her da, så spurte vi det samme spørsmålet, bare mellom 94 og 100. 0,5 ganger 0,5, 0,25, pluss 0,5 ganger 1, altså 0,25 pluss 0,5, 0,75. Så her er det bare tilpasset en enkel funksjon som passer fint med de her tallene. Det trenger jo selvfølgelig, så lenge du ikke har spurt om alle mulige, så er det ikke sikkert at den ser akkurat sånn ut. Men igjen, det mer spørsmål du eventuelt stiller, det er jo en del usikkerhet der også. Så man forstår, det her er langt ifra en perfekt teori. Men 94 000 er bare et tall da? 94 000 var det vi spurte om. Vi spurte først, ikke sant? Hva vil du akseptere? Sikkert, i stedet for mellom 100 000 og 90 000. Da var svaret 94 000. Det var det den personen sa. Nei, det er absolutt ingenting. Når ser, alt det er det som står at svarene er, så er det bare den personen som har svart det. Og det er det eneste måten vi har til å lage sånne funksjoner. Det er, ja, som sagt, det er, man får si hva man vil om det. Så dere får gjøre opp deres egen mening, så skal jeg holde min egen mening for meg selv. Jeg kan jo si at jeg er utdannet matematiker, da, så da kan dere kanskje forstå hva jeg mener om det her. Så i alle fall, vi har en liten, litt konkav. Husker alle hva en konkav nyttefunksjon medfører? En person som har en konkav nyttefunksjon, hvordan er dens forhold til risiko? Avers, ja. Stemmer det? En konveks, det er en risikosøkende. Og lineær, da er den risikonøytral. Og risikonøytral, det er jo, ja, kanskje i noen tilfeller så vil man være det, men veldig sjelden. Så før vi går videre og regner ut på det som faktisk var målet med denne oppgaven her, så skal vi se litt på forventningsverdi. Alle husker fra
fra statistikken, forventningsverdien til en tilfeldig variabel är summen över möjliga utfall gånger sannolikheten för vart av utfallen. Så för en diskret, alltså den som har en som har för exempel en tärning och en diskret diskret tillfällig variabel där då det är inte något kontinuerligt här. Och förväntad nytta för ett alternativ då, för ett valt alternativ. Det är då det samma bara att nytten av värdien då, eller det kan ju vara så mångt vad man har nytta av. Ofta enklast att se på det som rätt och slett pengebelopp eller nå i den duren. Kom det med sig ett ettal på sidan där. Så bara ett enkelt exempel för vi hoppar tillbaka. Förväntningar när du kastar en tärning. Kaste och förväntningar antal öga på den. Det är då antal öga gånger sannolikheten och summerat till slut där 3,5. Självklart kastar en tärning så får du 3,5 öga på den. Det är rimligt vanskligt. Men självklart kastar du många nog gång så vill det här genomsnittet av dem gå mot 3,5 och det är ju det är viktigt att ta med sig och förstå det att förväntningar säger ingenting om ett utfall. Det är när du kör samma försök om och om och om igen. Och då har man något som kallas law of large numbers, som är ett känt teorem innanför kombinatorik och den typen av ting, som säger att genomsnittet till ett sample, alltså ett datasätt om du vill, det konvergerar, alltså det går mot förväntningsvärdien. My, ofta det man skriver det, när n går mot oändlig. Dersom de här variablerna är oavhängiga och självklart kommer från samma fördelning. Om jag driver och kastar en tärning så går det inte att först börja med att ta en och kasta mynt istället. Det är ju helt annan fördelning, även om de är oavhängiga. Så det är enkelt att se, tänk på såna banala exempel och så förstår man enkelt vad det vill säga. Si. Och så är det mycket enklare att dra det över till när det blir lite mer komplicerat. Det är väl en del av er som också har ekonometri och där är ju det här mycket viktigt. Så bara sagt det. Vi ska inte nå mer bort än att vi ser det här och är klar över vad förväntningarna och den här utvalgsgenomsnittet gir oss. Så då kan vi gå tillbaka till det här nytteteoriexemplet igen. Vi husker vi rätt för vi tog en liten sving här så hade vi fått upp tegnet opp den här. Den är svagt konkav, alltså vi har en snakk om en risikoavers person. Og det vi skulle finne ut er hva, eller kanskje det kommer opp her. Ja. Vi har eieren igjen, så er det antagelser. Sikkert sett på innbrudd og så videre i nabolaget og den type ting. Og jeg vil si det er meget høy sannsynlighet da, at denne her myntsamlingen blir stjert. Det är 1% chans. Det är ganska stort vill jag säga, si. Men det är ju igen så är det lite för enkelhets skull och lite illustrationen då. Och så vad är det förväntat tape till den här personen? Och vad är den maximala försäkringspremien som den här personen är villig till att betala? Så
Så selvfølgelig i dag tar vi utgangspunkt i den nytteteorien vi har sett på nå. Først, vi kan jo se forventet tap. Det er jo ganske enkelt. Det er jo 1% sjanse at den blir stjert. Den var verdt 10.000. Så forventet tap er da 100 kroner. 1% av 10.000. Så det skal ikke legges noe mer oppi. Men vi ser på nytten av å ikke forsikre. Så det var 1% sjanse at den ble stjålet. Altså 1 ganger 19 til 90.000 pluss resterende da ganger 19 til 100.000. Og setter vi de tallene som vi regnet ut her, og som vi kan få fra den figuren, så får vi forventet nytte på ikke forsikre på 0,99. Så for å finne ut den her maksimale forsikringspremien den her personen er villig til å betale da, for å forsikre den her myntsamlingen sin, så krever vi at forventet nytte ved å forsikre, forventet nytte ved å ikke forsikre, den må være det samme. Så forventet nytte ved å forsikre, da har vi jo et eller annet beløp da, som vil være 100.000 minus en forsikringspremie, som må ha lik nytte som det her, som det å ikke forsikre gir. Og da er det så banalt at vi bare går inn i figuren og ser, ja, vi regner ut vi skal ha en nytte på 0,99 oppi her og ned her. Finn beløpet, selvfølgelig litt mer nøyaktig, du kan jo regne ut det enn å ta det grafisk, men det skal ikke vi legge oss oppi. Og vi finner ut at det beløpet som tilsvarer denne uforsikret posisjonen, det er 99.850 kroner. Det eneste alternativet som du kan finne det tallet 99.850 må være ute fra figuren, eller du kan bare rekne det ut? Noe, ikke sant? Vi har jo stilt noen spørsmål her for å få lage denne figuren. Og vi har jo ikke stilt spørsmål om akkurat det tallet her. Så vi vet jo egentlig ikke hva slags nytte som er forbundet med det. Det eneste vi har er den figuren å basere oss ut fra. Og på den figuren her så har jeg gjort en kurvetilpassning, da, bare litt sånn for å få det best mulig. Selvfølgelig har man tegnet det opp for hånd, så må man bare gå inn i figuren, men når man har ligninger til den linja, så kan man bare snu på det og regne ut. Det er ikke pensum, så ikke tenk på det. Bare tenk på den figuren. Og selvfølgelig når du begynner med så små tall, 0,99 og det detaljet, så er det ganske usikkert. I tillegg til at du har en del usikkerhet i den figuren din og spørsmålene. Og det er masse usikkerhet her for plantet hele veien, eller støy da, om du vil. Så det er figuren, ja. Man må forholde seg til det tilfellet her. Dette har jeg regnet ut av manuelt, så det er ikke fra figuren. Men selvfølgelig, man ville funnet noe som cirka det samme fra figuren også. Så det der er jo 150 kroner mindre enn den her totale verdien. Altså maksimal forsikringspremie som den her aksepterer er 150 kroner. Og da, selvfølgelig, hvis du har forventet tap, det var 100 kroner, så det kommer jo ikke som noe sjokk med tanke på hvordan vi så den her
funksjonen var. At den er villig til å betale en forsikringspremie som er større enn forventet tap. Når vi snakker om en risikovers person. Hadde den vært sånn, type konveks funksjon, så ville personen vært villig til å betale mindre enn 100 kroner. For den type risikosøkende. Det er vel ingen, men det er jo ingen som tar på seg risiko bare for å ta på seg risiko i alle fall. Det er jo rimelig stupid. Så vi skal se på et annet eksempel også. Litt sånn, da er vi bort fra nytteteorien og litt tilbake det her med forventning og langsiktig gjennomsnitt. Så og litt, ja, det blir jo et valg. Du vurderer å kjøpe deg en kupong på Lotto til helga. Du skal identifisere alternativene. Mulige tilstander. Og de mulige utfallene som kommer med de tilstandene. Og du skal regne ut forventningsverdien for de her alternativene du har. Er det noen som har noen forslag til hvilke alternativ vi har? Helt enkelt. Selvfølgelig, hvis du begynner, du kan jo at du har lyst til å levere 10 rekker eller 20 rekker, men det er ikke så viktig. Du kan spille, og du kan ikke spille. Altså, du kan levere en kupong, ikke levere en kupong. En tilstand da, som du mest sannsynlig ikke vet før du leverer kupongen. Kanskje ikke før på lørdagskveld. Så får du gjøre at du vinner det, ikke? Ja. Ja, du har jo en del tilstander. Nå husker ikke jeg akkurat de får det opp her også, litt senere. Men i alle fall, det er forskjellige gevinster. Det er første premie dersom du har alle rett. Det er andre premie dersom du har det er noe tilleggstall og noe greier. Jeg tror det er fem forskjellige premier. Og selvfølgelig så kan du ikke vinne noe. Så hvis vi, ja, og selvfølgelig, dersom du ikke kjøper en rekke, da, så kan du jo heller ikke vinne. Og da er det jo helt irrelevant for deg hva utfallet av denne lottotrekningen blir. Selvfølgelig, det her er jo avhengig av hvor mange som spiller og hvilke rekker du spiller. Det er enkelte rekker som bare gir noen tusenlapper i utbetaling hvis du spiller dem. Men vi antar da at det er samme utbetaling for som det var i forrige uke. Og da var ja, det var kanskje litt dumt satt opp. Vi kan sette opp denne matrisen først, tenker jeg. Så vi hadde alternativene spill og ikke spill. Så vi kan så mulige utfallene. Det er tap eller at du ikke har nok riktige for å få gevinst. Du har, det er vel 4 pluss 1 riktige, tror jeg. Og så er det 5, 6, 6 pluss 1. Og så
7 rette som er første premien. Selvfølgelig, hvis du ikke spiller, så er det rimelig greit. Da er det 0 hele veien. Og en fornuftig person ville vel kanskje ha gått for den. Den det alternativet her, men det er jo en god del som spiller lotto hver uke, så det er vel enkelte som vil gå for den, selv om den gir deg et tap. Så vi har muligheten på, til at vi ikke får noe riktig. Vi får 1, 2, 3 eller 4 rette tall. Og jeg mener at jeg var inne og sjekket i går, mener at det koster 4 kroner å spille en rekke lotto. Det kan ikke ha gått opp, men det var i hvert fall det jeg fant. Første premien, nei, siste premien, vi kan bare ta den her, den var 45 kroner, men man må jo selvfølgelig betale for å spille også. 200 kroner og 6.350, alt minus 4 da selvfølgelig. 91.375, og så, hva det står, 3.766.160, igjen, minus 4 kroner. Regner man ut forventningen på den, så selvfølgelig, nå har jeg de sannsynlighetene her, de må man selvfølgelig. Sannsynlighetene forbundet med hver av dem her, de må man jo selvfølgelig regne ut selv, eller finne dem på nettet. Det er jo bare kombinatorikk egentlig å finne ut dem, alle de mulige tilfellene. Igjen, så det er ikke pensum i det kurset her, så ikke tenk på det. Det er bare funnet på nettet. Det er 1 til ca. 5,3 millioner for å vinne første, 71 til det samme tallet for å vinne andre, og 160 blir litt større da. Og her har vi har trukket fra 4 kroner hele veien. De må jo betale uansett om du vinner eller taper, så de bare trekker fra til slutt. Så ser vi det langsiktige gjennomsnittet for det her spillet som du blir med på eventuelt. Det er minus 2,2 kroner, cirka. Litt større enn det. Men folk spiller jo, og folk spiller jo i store mengder. Det er vel en færrelse som bare leverer en rekke hvis de spiller på lotto. Så hvis du leverer 10 rekker, da, så kan du jo gange det der med 10. Og da begynner du å få brukbart tap etter hvert. Men selvfølgelig, det her er jo langtidsgjennomsnittet. Det er jo sikkert de finner, ja, om ikke første uka, så det er jo dem som vinner lenge før de er forventet tid til første premien. Forventet tid er jo en gang hver 5.379.616 uke hvis du spiller en rekke i uka, og det er vel ikke mange som lever så lenge. Så en liten figur. Oi, nå forsvant det litt her. Her er gjennomsnittlig gevinst, eller selvfølgelig tap da, for 5 ganske langlite personer som spiller på lotto. Her er antall år. De spiller lotto i 1000 år. Og du ser faktisk det er en person her som, den som er i sort, har faktisk vunnet stort her 2 ganger. Og etter 1000 år så er den faktisk, har gjennomsnittlig tjent på det her, det her spillet. Jeg har faktisk, jeg hadde tallene, mener jeg, hva de hadde vunnet. Totalt sett på 1000 år så har de vunnet
1000 kroner sånn cirka. Så og de resterende har tapt da fra 85.000 og ned til 185.000. Og det ei rekke da, hver uke i 1000 år. Og igjen så selvfølgelig det enkelte som som vinner tidlig. Enkelte må vinne aldri, sånn som du ser. De tre her nede på her da, har jo aldri vunnet den største premien på de 1000 år de har spilt. Men de to andre som har kanskje ikke grunnen til at de her er mindre enn den der, er jo selvfølgelig at 3 millioner av et eller annet er jo ganske mye større innvirkning på gjennomsnittet når det er få observasjoner enn å begynne ute langt ute her. Så det er bare for å vise at gjennomsnittet det er veldig, kan være veldig langt tidsperspektiv det man faktisk skal se det under. Og jeg vet ikke hvor lang tid vi måtte ha latt det her kjøre da, for å eventuelt at de her skal sammenfalle helt fint ute i halen. Og det har jo litt med det utfallet vi har, at du kan vinne nesten 4 millioner, og så hopper du litt opp. Og du må jo til et punkt der det er såpass mange observasjoner at 3 millioner for all tid, det har ikke noe tapt så mye at det har ikke så mye å si lær. Så det var om lotto. Da rekker vi å ta et eksempel som går litt på de aksiomene vi så på her tidligere. Da kan vi bare få dem opp. De her. Som sier, det sier litt at personer er ikke alltid rasjonelle. Og selvfølgelig når folk begynner å oppføre seg mot det her, da, ikke den veien her det sier, så faller jo mye av det sammen egentlig. Så vi har 4 spill. Vi kan starte. Alle baserer seg på trekning av kula. Vi har en diger urne eller noe sånt med 90 kuler. 30 av dem er røde. Og så har vi 60 som er gul eller sort. Vi vet ikke hvor mange som er sort og hvor mange som er gul. Vi vet bare at til sammen så er de 60 stykker. Så får vi 2 alternative spill. A, som gir oss 100 kroner dersom det blir trukket opp en rød kule. 0 kroner hvis det blir trukket opp en gul eller sort kule. Eller et spill B, som gir oss 100 kroner hvis det blir trukket opp en sort kule, og ingenting hvis det er rød eller gul kule. Så kan vi spørre, hvilket spill ville dere ha gått for? Ja, det vet ikke vi. Det må man. Vi vet kun at det er 60 som er gul eller sort. Og noe annet, det vet ikke vi. Det eneste vi vet med sikkerhet, det er 30 gule. Og det er 60 av de andre. Men hvor mange som er gul og hvor mange som er sort, det vet ikke vi. Det kan være ingen for alt vi vet som er sort og 60 som er gul. Det er litt av det. Så du kan velge om å spille spillet her, eller spille spillet her.
Du ville tatt A? Du ville tatt? Jeg ville tatt A, ja. Du? Du? Ta B, da, siden du tar B? Ja. Ok, da hadde vi en B og resten A. Og det er selvfølgelig. Det kan jo godt nye at alle er sort. Og, så det her er jo ikke noe irrasjonelt valg, sånn sett. Men vi kan... alle er klar, jeg vet ikke om jeg klarer å huske hva dere har valgt. Det var ikke så mye variasjon. Så får vi mulighet til å velge mellom to nye spill. ₹100, rød eller gul. ₹0 dersom det er sort. Det. Sort eller gul. Du ser det. Først ned så er det, får du 100 hvis det er rød eller gul. Ingenting hvis det er sort. Og den siste får du 100 dersom det er sort eller gul. Ingenting dersom det er rød. Hvilket av dem ville du valgt? Det. Den som svarte C, de er rasjonelle. Alle andre er irrasjonelle. Vi kan se litt på det. Det her, det går på den siste her. Ikke sant? Dere valgte, ta dem som valgte A da. Det er A og D som er de desidert vanligste valgene i det her. Og det er det som ser best ut. Så du velger A, og som kun går på, ja, du kan, skulle egentlig ha noe å tegne. Vi får slå av den her litt, altså. Hvis vi har som er sannsynligheten for å få rød, sort og gul, respektive da. Så spill A. Det gir jo deg 100 kroner dersom du får rød. Spill B. Det var vel den der vi sa var sort. Sånn. Og se, det var rød eller gul. Så 100. Og det var sort eller gul. Så det eneste forskjellen her, det er jo utfallet på de gule. Så dere som valgte A og D, dere valgte jo først her med sannsynlighet et spill da, med sånn, gir dere et sannsynlighet for 100 her. Og så gikk dere for den som selvfølgelig, det er jo bare 60 av dem her. Så det er jo naturlig å tenke på. Men hvis vi begynner... skulle jeg visst den der igjen? Så... ja. PL pluss 1 minus P N P M pluss 1 minus P M. Så det der er brutt i det tilfellet her når man velger A og D.
man legger til noe som er egentlig uavhengig av det du ser på måten det er konstruert. Ja, hva det? Ja, det sier du på en fri. Så nå bytte jeg jo en, da jeg begynte med A, så tok det. Men poenget var ikke at jeg hadde så sykt lyst på røde kuler. Nei. Poenget var at jeg hadde sykt lyst på ikke risiko. Ja, det er det. Og, men det... Fordi da lurer jeg på liksom, teorien på hva det er da. Fordi hvis det var epler og bananer du snakket om, så hadde jeg hatt en preferanse for på en måte bananer som de kunne vinne det. Men her er jo preferansen at de vil ha minst mulig risiko. Ja, det er det. Men det går... tilbake til den her aksiomene da. Det er ikke sant. Hvis du tar bort det med gult her da, så er jo de helt like. Og da selvfølgelig, da ville du sånn som det var da, så ville du naturlig valgt C igjen hvis man ikke dersom ser bort ifra den gule. Og da er det her godkjent. Men når du legger til noe nytt da, som var i det tilfellet her, så ga vi gevinst på gul også. Så skifter man, og da vil man få at det her ikke blir oppfylt da. Og man sånn sett handler irrasjonelt i forhold til sine egne. Det er hva man har valgt her da. Så det er jo det er en haug med sånne eksempler som motstrider den her teorien. Enkelte er litt bedre enn de andre. Og det her er jo det er gjort noen empiriske undersøkelser på det, og jeg tror det er opp til en 70% i et utvalg som velger den kombinasjonen A og D. Så det betyr at det ikke er helt problemfritt å begynne å vurdere beslutninger under usikkerhet med det her, under det her rammeverket. Og det er vel det som er litt derfor vi har det også. Det må man liksom få med oss det som er... Men det blir jo brukt. Dere har vel alle hatt om nytteteori i finansiering og så videre. Så, men det har sine klare svakheter. Og, så yes, tror vi... Da er det klokka 11, så da tror jeg vi avslutter der i dag. Og så forhåpentligvis så får dere en